Kan vi gjøre den til? Ta en langen! Da skal jeg si at det er gøy! Da er det dimpels er gøy! Da er det dimpels er gøy! Ta deg skikkelig langen, så sier du noe! Dali dimpel sa gay. Dali dimpel sa gay. Dali dimpel sa gay. Ta en lange, ta en lange. Syng. Ja, det er jeg som ville. Ta den. Daddy dimples my head, not gay. Daddy dimples my head, not gay. Kan vi ta en? Ja, det kan vi ta. Det er jo litt. Vi har det artig. Vent da, vent da. Hallo? Får du gå til en hele? Ta en hele. Hallo? Hei, folken. Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Nå er den tom. Nå er den tom. Hva skal jeg si? Jeg har sånn enda. Dali dimples med jentene er kjempe, kjempe gøy! Nei, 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 sånn. Filmer du den da? Ja, ja. Hva skal jeg si? Dali dimples med jentene. Ta alt. Det var så stort! Vi må på do, jeg.